Hallo! I dag skal vi lage påskepynt. Påskepynt! Og det skal vi pynte. Ja, det skal vi. Og vi skal pynte. Og så har vi pyntet oss. Ja, vi har pyntet oss. Sånn, Tamma. Med kaniner. Og vi har kjøpt nye ting. Vi har kjøpt litt øyne, så vi kan pynte på eggene og på kaninene. Og så har vi litt glittermerke. Da har vi Alma skal lage blå med glitter. Oi, mamma skal lage gul med glitter. Og Olivia skal lage lilla med glitter. Oi! Doink! Den var fin. Den var fin. Så han er sur. Han må få seg en munn. Kanskje du kan tegne på en munn? Den skal ha en munn. Var han litt sur? Ja. Må se. For mamma sier at Tore skal være glad. Mamma. Mamma. Ja. Så fint! Olivia. Se på min. Den er sur. Olivia sin er sur. Og mamma sin... Hva? Det ligner på en hund. Og Alma sin, den er glad. Ja. Oi, stemme. Oi, hoppte øynene mitt bort. Skal vi ta noe her? Den. Ok. Du kan bare legge den der. Det er boss. Hvorfor har du tatt den min? Jeg vil ikke. Den var fin. Yay. Olivia, vil du se på min kanin? Oi, den var søt. Grønt er kjent. Gult er kult. 1, 2, 3. Nice! God dag. Har du lyst til å lage et egg nå, da? Ja. Ja. Hva farge vil du ha, da? Jeg vil ha. Da har vi grønn og lilla, og det var bare litt papp. Og så har vi blå og rosa og gul. Hva vil du ha? Jeg vil ha gul. Du vil ha gul. Jeg vil ha med glitter. Eller hvilken glitter? Med glitter. Med glitter. Så god. Du har den? Ja. Var litt rar? Var litt rar. Hoppte ned. Vi måtte bytte Alma sin hårbille. For den hoppte av hodet til Alma hele tiden. Det gjør den med Olivia sin også. Men Olivia gjør sånn. Så tett den ned. Gjør sånn her. Vil du ha feis løy feik? I stedet for? Skal vi finne en sløyfe til deg? Okay. Her er mamma. Og her er tante. Katten. Mommeren. Vi kan bare lage noen kaniner. Og et veldig rart egg. Hva? Og så et egg til. Et påskeegg. Sånn. Har dere lyst til å blåse egg? Ja! Da tror jeg vi må rydde litt. Ok. Ok. Nå skal vi...
ta sånne her eggevester på disse eggene her, ut på sånn som dette. Men før vi gjør det, hva må vi gjøre med eggene da? Knekke det. Nei, blåse. Blåse. Har du lyst til å gjøre det? Ja. Skal vi prøve? Ja. Ok. Da er det sånn at vi først så må vi lage hull på begge sidene. For vi må jo blåse på en side, og da kommer det ut alt egget på andre siden. Men da må vi putte det opp igjen. Ja. Men nå må man først lage litt hull. Klar, ferdig. Tror du vi smaker egget da? Men vi må holde den over sånn. Og så må du ikke blåse. Sånn. Ja, nå kommer det. Nå fikk jeg egg på meg. Smakte det godt? Det er ikke farlig. Og blåse da. Eggeplom må vi ikke ut. Mamma! Awesome! Nå har vi blåst alle eggene, og nå skal vi ta sånn. Yes. Så. Det skal være sånn eggvester på eggene. Ja. Da kan dere helle alt egget oppi her. Nå? Åh, ikke gris! Det går fint. Kjempebra. Da drar vi av den. Ja, det er helt riktig. Sånn, og så putter du den inn i sånn, Olivia. Mamma! Sånn. Og nå er trikset, nå må dere høre godt dette. Nå er trikset at det skal egentlig være kokende varmt vann oppi her. Og så tar vi av det. Ja, og det må mamma gjøre. Og vet dere hvorfor mamma gjør det? Og vi kan brenne oss skikkelig varmt. Se, å! Fyter den. Ja, se. Se, nå smelter den på. Se, smelter den på. Åh, dette her blir fint, altså. Stilig. Fine. Det ser den sånn ut, og så når vi putter den oppi, så smelter den på. Åh, må ikke brenne deg. Nå er vi ferdig med eggene. Nå har vi hatt de oppi veldig varmt vann, så nå skal jeg ta de ut av. Sånn, og så kan Alma og Livia putte de oppi her. Sånn, og dra. Dra meg. Oi, se her, her kommer alt vann ut. Åh! Nå skal vi ta alle eggene på trollhasselgreiene vår. Nå skal vi dele ut eggene til Alma og Olivia. Så skal vi hente trollhasselgreiene vår. Den står her. Ups! Da, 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 da. Så kan dere pynte! Kjempebra! Nå skal vi ringe Pumpkin Spice.